Hei! Hei, jeg er Åste på Vestre Toten ungdomsskole. Her i Norge er vi heldige når det gjelder utdannelse. Vi får gå på skole hver dag, og det er gratis. Vi står her på en helt ny ungdomsskole, og lærere har det bra. Vi skulle ønske alle barn i verden kunne oppleve det samme. Alle vi på Vestre Toten ungdomsskole tror at utdanning kan bidra til å utrydde fattigdom, bekjempe ulikhet og stoppe klimaendringene innen 2030. La alle barn i verden få muligheten til en god utdannelse.